renner runt Tofta vatten. Så kommer vi prata med menn. Så vi pratar forskjellige målslitt og sånt. Så sier jeg bare, Jesus fylgjer det kom, ta i feste. Så leter du i øren, ta i fjerden. Ja, Jesus har vi alltid sammen, han er rymmer. Og så sier han også at han er og er. Og er. Så det kan ikke det samme. Han er og er. Hva skal tatt det Gnosticisme. At alt lukka mykje god ui ödlun og på forhånd. Du skal bare finna god ut av sjálfun og røtja han. Røtja du til sjálfan, så røtja du god til god og alt dette tvattelig. Det hadde New Age. Skildi sier det, men til sannhet, at det båskaperen til Justnes Leifson Eidesgård. Jeg kan bare hokse han til jeg hørte denne mannen si at her. Hatt det som han sier til Norge og Hettelen og skriver. Og jeg finner ikke fullt av etterfølgjæren i fargen. Og løy det øtlen ned i høyde hul og helvete. Kom gava. Løy det øtlen ned i helvete til verre. Fylg ikke hånden, han er svikket profetor. Du er ikke god ut der på forhånd. Eller yes, pappa, til at du er badnadoptor. Men er det omgang du omvender, eller frelstor, fylgjer hun ikke etter, kjenner han ikke, har ikke livande samfunnet ved Jesus, så er det ikke god. Så blir han ikke ut der. Du har ikke god bare til at du er døpt og kommer mer av og ført til kyrkje tver som året. Og bli ferdig var, enn for mannen, så har du vært bare så religiøst, bare så rutinutvatt. Du er Guds baden, hvis du er god verlig, og sånn bor ut der, og du er stansere. Ja. Og de som er frelst, de som er Guds baden, de kjenner det her, de vet av månen av sånn her. At gnosticisme og Bibelen av Dahl og Victor er både gnostiskar, der sier i Efesusbrevene 4 at God er i ødlun. Det stender her. Efesusbrevene 4, du kan slå det opp hvis du vil. King James og gamla danska og Luthers og Bibelen sier og i tikkun ødlun. Det vil si at Paulus skriver til Møgnjøten i Efesus, han sier og i tikkun ødlun. Og i tøymen her, tøymen frelst, og Jesus Kristus er flotje. Jesus Kristus er skære, han er falskje, han bor i okkon. Vi som har vent er vaska i hans blaue, har tidsi krossen opp og fyllt hånden etter, hans lærsvøyner av sånn. Vi som er hans han er i okkon. Nå så hatt han øyelig. Så man blandar ikke, man kan ikke blanda hinduisme og buddhisme og sånne egne tankar og filosofi og blanda Kristus på i bare, du vet. Kalla det Jesus og du vet, ha til en egne og bare sier, jeg er tryggvande, men så er det bare, så er det ikke bibelsk trygg. Og du kanskje virkjenne Jesus som en gav mann og alt det her, og kanskje akkurat rett, men du hever han bare som du hever han bare vi, eller sånn her, og i Reivalomannen, eller hvordan man skal sige, du virkjenner ikke han som øyneste vi, og du virkjenner ikke han som god kommende kjøte, god vi stauringe. Hvis Jesus er en godur, og du er også en godur, så er du ikke frelstor. Du er så lengt fra å være Guds barn som du kanst være. Og Jesu blå har ikke vasket det. Det er ikke mye til himmels vi har sett trunnig. Det er en falsk trygg. Hatt er gnosticisme. Gnosticisme er å blanda griska filosofi og det blanda også sindra av hinduisme og dvorst. Og panteisme. Og poi. Kristendommer er ikke panteisme. Panteisme er til at alt er god og god er i ødlun. Men det sørste i Bibelen til Dahl og Victor, det er jo tvei alexandrisk helvetes forbanna i lort. Det var god det er jo. Ikke snakk om at det lort til hele Trøndheim. Tvei helvetes forbanna i lort til helvetes vidt han. Det lærer at det kan få kjærst.
sier jeg utan at blunka vi. Det kan du gjøre vi hvert du vilt. Jeg fløyte jo det. Bibelen som er nok av Jesus Kristi goddomløyga. Sier at han er en opprona. Sier at han er skaptur. Sier at han er goder i ødlun. Til helvete så stammen. Tror jeg tar føra tykken til helvetes. Trygg ved Jesus Krist. Han sier veveren sannløgjen løyve. Ongen kommer til feiren. Ongen mever kommer til feiren utan vi mer. Og Gjerninger Apostlene 4:12. Det til 8 navn under himnen givet middel manna hver vi vid må være frelster. Det er navnet Jesus Kristus. Det er bare han. Han er den øyneste. Amen. Det burde finne man en sånn stång, man får sånn stång til telefonene. Så helter man kan også styre en i sort. Jeg har sett det, tjonkron. Jo. Nei, at en øyelig farlig falslære, og en pastor av henne at jeg sier at vi er pastor av gode, og god vi ui gode, sier de. Jeg vet at Paulus sier her av Mars Hedge og Gjerningen Apostlene til at det videre ødel avkom hansara og bla bla bla, men det er møgnast ut til naturlige. Det at vi avkom hins fyrre Adams. Det er naturlige mennesker. Det er ikke Guds badne. Guds badne, det er det som er født omanfra. Utan om jeg vil født av vattnet og av andan, kan han ikke sjå kongadømme Guds, sier Jesus og Johannes troi. Det er å være født omanfra. Og 4:15 sier det at vi har alle båret myntins fyrre Adams, men vi skulle bære myntins 17 Adams. Og til tess så må vi være født av honom. Han vil kalla en luvgandi ande. Jesus en luvgandi ande, til hele anden altså. Som vi må være endurfødt av. Altså falskjen i forhånd som sier at de er frelst. Det er ikke bare fløttaskum. Det er nekka. Altså, og det helter. Det liva som det, og det er nekka her. Det har ikke bare haft et opplevelse. Det er bliven frelst. Det er bliven livande gjørd. Det har finnet av Guds anda en uise. Man ser det Adam. Man ser det i egen av en menneske om det frelst eller ikke. Øyelig vel. Jeg har fortalt det før. Jeg kjente jo en vin i Reykjavik i 90-årene. Han et ofeigur. Jeg vil se at han åtte en tvøybora bodja til at av Aulasøk og en av henne, så gengi jeg i havnen her, så suttje han, og jeg får rennande og pitje han, og han venter seg vi, og jeg styrser vi, jeg får ordentlig atter av, til at det var deg i egen, deg i ansikten. Jeg sier, det ikke ofeigur? Så sier han, nei, det braur hans her. Eller tvøybora braur hans her. Så skilte jeg. Jeg får pura sline ut, altså. Jeg ble så sjokkeret over til jeg var deg i egen, annars har jeg vært så mildt ljøs av Guds anda. Iveran har ekkelig fytter brennande, tryggvande drongur, du vet da. Og det er det. Nei, det er ikke sannhøyt. Som de sier, at vi er bare og god, og er bare Guds bad, bare automatisk. Det gjør alt nyttulest. Så Jesus ikke dodger for oss, og så pjøst apostlene heldig ikke for ut å prætika evangeliet. Og han som tror og vil døpter, han skal være frelster, og han som ikke tror, han skal være helt dømter. Her fer en skillnaver fram. Skillnaver. Han som tror og vil døpter, skal være frelster. Han som ikke tror, jeg vil rette trygg av Jesus Krist. Det er for det første hvor han er. At han er god manifesterer over i kjøttet. Han er god hvis ståning er kommet. Sier at han er skapte god, så er det ikke. Så er det ikke Guds bad. Jo, vittner er ikke Guds bad. Ikke øyne han øynest i øyne. Det er fastlærere.
Justnes Leifson Eidesgård en falslærare. Det han. Og nu tar jeg sier til, nu skal han nok komme inn, nu skal han nok ferast, og tar han for å høre det, så kommer han inn og lustar, og så melder han dette her innslag her. Og så ferdig jeg YouTube, så lustar YouTube etter hate speech, nu må vi banna sjura i 2 år. Whatever. Jeg står under bare en ærekanal. Jeg utrettet på å følge folk sannløygan. Og til nummer 2 som han fastlæreren løye til at, som Mævren sier rundt om Toftavat, Jesus han og i øysene. Vet du hva? Guds navn i Han i og Jesus sier i Avren Abraham vær i ta dottet der atteretter. Hoppa atteretter hele. Nei, ja, og tar opp steinar, atlar steinar, du tar skiltet til at så var han god. Ta to sier, ja, Jesus og i øysene. Det at gjøre seg til det samme som Jesus og gjøre han til det samme som du. Det goddomlig gjøre til sjølvan, og spotta god. Det så satanisk som det kan være. Kan jeg holde seg øtlendikken som lurt etter justnes, Devils Hut, Leifson, Devils impregnerar Eidesgård, helvetes svigaprofeter. Han kan vende og alt som fyllt honom kunne vende De drar ved og høyta hol av helvete. Det sier akkurat som det vet du gon. Lurst ikke etter øyne år ifra honom. Og så vet jeg at det kommer inn av hans Facebook, og så det bare 4:13 og kærløgjen, og anskje du vil at andre skulle gjøre til, så skal du gjøre til, og den gilta meginreglene, og bla, det som ødel tåler høyre. Men det ikke alle sannløgjen. Det ikke alle sannløgjen. Og en maver som tog seg, han sier til at han er lyset Salm 139, og alt damte han så vel. Du for atta med, for framma med, tunne håndtunna hevd og ame lagt, og kynsterlige mynda over i kvien og alt det her, hvordan god til mynda til, og han til og alt det her. Ja, det ta du god, ta du godsbaden. Hatt skriva David. Men så sier han, Angel leste av sørsta petti av Salmen 130. Det her var Guds hætter og vrøy og møtte tøymen som ikke tro av han. Som ikke fyllte honom, og hva han sier? Guds vrøy og hætter møtte tøymen, det er vel det Angel har et år om. Og det sier det kun. Tid som fyllte Justnes Leifson Eidesgård, det under Guds vrøy og under Guds hætter. Det ikke i Jesus Kristi. I avverdikon. Han sier seg være kristen, men egentlig han en gnostikere, en hinduister, en new ageare, en guru. Det oppe i togene, at vil ha guru. Men fyllt jeg Jesus Kristi, det vil jeg det ikke. Ikke utan at gjøre han til en guru. Du gjør ikke Jesus til noe annet enn han og hever vi den sanne Jesus å gjøre. Det gjør du ikke. Annakort teker du vi noen akkurat som Bibelen sier han eller hever du han slett i vrøver ikke. Gjør så vel.